Ja, dere må ikke gå. Dere kan få lov å være litt til, for nå kommer statsråd Sanner opp igjen. Jeg lurer på hvordan han har hatt det. Kan ikke du bare komme opp, statsråd? Og jeg vil også gjerne ha Cecilie Therese Myrseth, som er fylkesrådsleder i Troms, og Vebjørn Krogsæter, ordfører i Haram, opp. Men nå må dere ikke somle sånn. Folk vil hjem. Eller på middag, eller hva de vil. Det er jo stor middag i dag, så man må jo kle seg om også. Det er det man må, så vi må skynde oss bitte litt grann nå. Skal vi begynne med deg som er ordfører i Haram, Vebjørn Krogsæter? Takk for sist. Takk for sist, ja. Du er kanskje en av de som ikke er mest lykkelig over dette? Nei, jeg er slett ikke lykkelig. Nei. Og fremstillingen som fra komitemedlemmene her var litt uryddig. Vi er da en kommune som kommer trolig til å bli tvangssammenslått med fire andre kommuner. Ja. Til tross for at han hadde både folkerøsting og kommunestyrevedtak som ville ha en annen løsning. Ja. Er realiteten det at det er Sandøy som på en måte har bestemt? Ja, det er fem ministeren svar på. Sist jeg snakket med han så viste han til fylkesmannen. Ja. Men fylkesmannen, når han la frem sin innstilling, så sa han her er fylkesmannens innstilling, her er kommunen sin. Det er to likeverdige saksutgreninger som skal inn til departementet. Men jeg har forstått det som at departementet har lent seg på fylkesmannen sitt, og that's it. Jeg vet ikke, Sander, har du lyst til å svare? Vi har jo diskutert dette direkte på NRK også, og jeg forstår at det er krevende når man får den beslutningen. Men jeg mener at det er en riktig beslutning. Og det var fordi at Haram ligger mellom? Ja, det er fordi at Haram ligger mellom Sandøy og Ålesund. Det er en naturlig region. Mye av samarbeidet går nettopp i den regionen, og da er det et av de få unntakene som Stortinget har åpnet for. Og vi mener at det er en god utvikling. Det vil bidra til gode tjenester til innbyggerne, og det vil bidra til en god utvikling i Ålesund-regionen. Det som er da at den kommunen som er Sandøy er en mindre kommune med 1200 innbyggere mot Haram sine 9003. Og med et større areal alene enn de fire av de kommunene som er foreslått inn i dette her laget med Ålesund. Slik at oss er en helt annen størrelse, og Sandøy kommune da ligger 40 minutter med ferge ifra Haram. Og jeg nekta å tro at det var det som lå i Stortinget sin intensjon når jeg snakker om inneklemte kommuner. Da finner du mange eksempler rundt i landet på kommuner som er mer inneklemt, og vi mener at vår fylkesmann har vurdert dette på en annen måte enn de andre fylkesmennene, og så stoler han da, eller legger fylkesmannens vurdering til grunn, og så blir oss veldig ulikt behandlet. Men det er også riktig at dere ønsket å gå sammen med Sandøy? Ja, i Haram så har det vært stor interesse for å slå seg sammen. Og så var 13 kommuner på det meste, og så hadde stor tro på kommunereformer, og gikk inn i det med stor kraft. Ordfører i førre periode, som hører til Sanders sitt parti, fikk enstemmig kommunestyret med seg på å gå brett ut og se etter mulige løsninger. Så jeg har om seg vært stor interesse for å se etter mulighet i kommunesammenslåing. Men da er det litt vanskelig å skjønne hvorfor dere er så sure nå. Fordi at oss har gått en prosess, oss har sett på muligheten, virkelig jobbet med det, engasjert hele kommunen, og så er interessen dalet etter hvert som han fikk fram det som han mente var fakta i. Okay. Men nå er det i realiteten at det står i proposisjonen at dere har foreslått slått sammen. Cecilie Therese Myrseth, fylkesrådsleder i Troms. Hvordan reagerte du på det som du fikk vite i dag med om kommunereformen? Ja, og regionreformen. Og regionreformen. Nei, jeg synes jo at vi kanskje sitter hjemme med flere spørsmål enn vi har fått svar. Hvorfor det? Det har jo ikke kommet noe klarhet i hvilke oppgaver eller hvilke myndigheter som skal overføres til nye større regioner. Det er noe det ene. Eller vi har fått noe svar, og det er at man skal fjerne en del store oppgaver fra de nye regionene. Som jo synes er et ganske spesielt signal å gi dersom man skal styrke dem. Det andre er jo at, som du hører, er jo fra Nord-Norge. Hører det? Og det er jo en ting at vi kanskje er spesielle i Nord-Norge, men det må være grenser for hvor spesiell man skal være. At man ikke engang klarer å finne en eneste løsning. Er det fordi at man overhovedet ikke klarer å bli enig selv når det kommer til Nord-Norge, at man ikke liksom klarer å legge et forslag på bordet? Jeg synes det er sterkt beklagelig. Men hva tenker du da? Hva ville ditt forslag vært? Nei, vi har jo vært positiv. Mitt fylke, Troms, har vært positiv til hele reformen. Vi har hatt samtaler med Finnmark, vi har hatt samtaler med Nordland. Nordland og Finnmark har hatt en
annen holdning til reformen enn vi har hatt. Vi har til og med vært åpne for å se på oss selv inn i en større region, men de andre vil ikke. Så da kan man selvfølgelig tvinge det igjennom, men da vil det jo være med tvang. Men det å komme med et så ufullstendig forslag til Stortinget synes jeg ikke er greit. Og det da at regjeringen sier at ja, men nå får Stortinget finne ut av dette, det er jo det som er regjeringen sin jobb. Og legge frem et fullstendig forslag til Stortinget. Så spørsmålet mitt er jo egentlig, altså, hva mener statsråden da? Hva mener du om Nord-Norge, om du skulle ha bare sånn tilfeldig sagt det her? Bare tilfeldigvis sagt det her. Jeg er helt sikker på at hvis vi i dag hadde lagt frem forslag om hvordan det skulle være, så hadde kritikken vært at nå sitter man inne i Oslo og tegner kartet. Men det har man gjort ellers også. Men jeg har lyst til å si at jeg er veldig glad for det signalet du sender. Fordi at det du sier, det er at du ønsker at det skal landes før sommeren. Det ønsker jeg også. Men jeg har også sett at det er noen utfordringer i nord som er annerledes enn det vi har andre steder. Hvis noen sier at Viken er stort, alle fylkene i Nord-Norge er dobbelt så store som Viken i areal. Det er noen andre utfordringer som gjør at man må se det litt annerledes enn det man må i Oslo-området, eller i innlandet, eller på Vestlandet. Men hva har alternativen vært? Har det vært på Nordland, Troms og Finnmark? Det ene alternativet er at man tenker Nord-Norge som en region. Det andre alternativet det er at det blir to fylker i nord. Dele Nordland på midten, og så... Nei, altså, dette... Eller Troms på midten blir det. Nei, det skjer ikke. Jeg har sagt at enten så landes dette i Stortinget før sommeren, eller så kommer jeg til å ha en dialog. Jeg har invitert nå fylkesrådslederne i Nordland, Troms og Finnmark til et møte rett over påske, og det er for at vi da skal diskutere den videre prosessen. Og jeg håper at man griper den muligheten til å nå være med på å utforme det regionale nivå. Nå var det en debatt her i sted, hvor det kom masse kritikk fra Senterpartiet, fra Arbeiderpartiet, SV, men de hadde ikke et eneste alternativ forslag. Det var bare kritikk. Bare kritikk. Da hadde du lyst til å løpe opp da. Ja, da hadde jeg lyst. Og jeg sa at jeg egentlig bare hadde lyst til å sitte og høre på debatten, men når man bare kritiserer, så må jeg si at da er det vanskelig egentlig å høre på det. Men jeg oppfatter at du ønsker at vi skal lande det, og da gleder jeg meg til den prosessen vi skal ha frem til sommeren. Ja, det stemmer jo selvfølgelig at det er jo kjempefint at jeg ønsker det, og jeg ønsker jo å lande en prosess, og da har vi jo vært veldig åpne på og tydelige på hele veien. Men spørsmålet er jo, for nå er jo, altså jeg skal jo på møte med det om to uker, og det blir to uker etter at denne reformen er lagt frem. Kunne vi ikke hatt møte liksom et par måneder før den skulle legges frem da? Så kunne vi ha snakket om det i forkant. Vi har jo hatt møter. Ja, vi har hatt møter, men det har ikke kommet noe svar på de møtene. Det har ikke kommet noe spørsmål og svar på hva er det om, når man skal for eksempel, som vi har gjort, forhandle med Finnmark. Så har vi spurt, ja, hva skal vi forhandle om? Kan du gi oss noe? Kan du ikke gi oss noe som vi i hvert fall kan forhandle om og fordele? Det har jo ikke kommet noen svar. Det er ikke kommet noen flere svar i dag. Mener du at vi har kommet med ekstremt mange forslag. Ja. Mener du at fiskerihavner og flyruter er uvesentlige? Det er store, viktige oppgaver for samfunnsutviklerrollen. Ja, ok. Men det, jeg kan si en ting. Samtidig som man har bedt fylkene finne sammen, så har man blant annet kuttet veldig kraftig i de regionale utviklingsmidlene. Og da kan jeg si en ting om det. Der har man for eksempel i Troms. Vi har brukt penger på en havn på Husøya. Hva kan man gjøre det? Jo, da gjør man det enklere å få bearbeidet fisk altså på Husøya. Fordi at da kan de bygge en fabrikk. Det betyr at man får mer vekst og utvikling, for så bruker man disse midlene. Men det er jo den type oppgaver og muligheter man trenger for å kunne være en utviklingsaktør, og være en samfunnsbygger. Det er jo at man trenger, altså alle skjønner man trenger for eksempel penger. Og det har vi jo ikke fått noe mer av. Nei, men da må du få lov å si litt mer enn bare om den delingen. Det er helt klart at det som snakker om her i dag, det blir ikke så enige om. Og trenger grunn til å bruke så mye tid på det. Men samtidig så opplever han at både lokalpolitikere, fylkespolitikere og rikspolitikere er opptatt av at han må endre samfunnet vårt, fordi at her er nye utfordringer. Og etter min mening så må nå Stortinget og alle partier til høsten og utover det året som kommer, sette seg ned og tenke nytt. For oss trenger endring. Og særlig da når det gjelder staten,
Og det største endringen vi har hørt om før i dag med, det gjeng på digitalisering. Vi kan ikke ha en stat som ikke tar ansvar for digitaliseringen i Norge. For skal vi få et samfunn i fremtiden til å fungere, så ikke det kommunegrenser eller fylkesgrenser som vil avgjørende. Vi må få digitalt nettverk i landet som både kommune, fylkeskommune, region, hva du kaller det, kan bygge sammen og kan bygge et samfunn fremover. Og det blir kanskje en av de viktigste oppgavene fremover, og der må man gå inn og jobbe, og så må man slutte å krangle om det stat eller fylke eller region, eller staten skal flytte fra regionen og ned til kommunen, for det ikke der hovedutfordringen ligger. Jeg helt sikker på at statsråden helt enig med deg, ikke sant, Sanne? At digitaliseringen, man må gjøre det. Jeg helt enig i alt du sa om digitalisering, og da har jeg også en god nyhet å si at dette har vi nå tatt tak i. Nei! Jo, men for det første så er det jo slik at Norge nå på de nye målingene som har kommet, så er vi er nest best i Europa. Vi er et av de landene som nå vokser raskest digitalt. Og vi har også sagt at vi må, som du sier, vi må slutte å tenke digitalisering stat, digitalisering kommune. Vi må se stat og kommune i sammenheng. Staten skal ta et større ansvar der hvor det er et sammenheng mellom de statlige og kommunale, som for eksempel helse. Hvor du har spesialisthelsetjenest som staten ansvarer for, kommunehelsetjenest som kommunen ansvarer for, da må du tenke helse. Det må man. Man må tenke helhet. Tenke helhet. Og jeg må tenke så og helt. Og så har vi bare en ting til. Jeg vinner aldri. Jo, men dette er noe som KS har tatt opp, og helt sikkert da på vegne av kommunene, at nå må vi også tenke på hvordan vi kan få til et enda bedre samarbeid mellom stat og kommune. Det er hvor noen kommuner, for eksempel Bergen, Oslo, Drammen eller andre kommuner, utvikler digitale løsninger og får en felles også finansiering for dette, slik at du kan få god fart i digitaliseringen av Norge. Dette kommer til å bli kjempebra, Gunn-Marit. Tusen takk skal dere ha. Tusen takk.